Jeg heter Louise, og er masterstudent i pedagogikk, og har nå praksis her på kjedekontoret til Vinmonopolet. Arbeidsoppgavene mine er veldig forskjellige. Jeg får blant annet bli med på veldig mange ulike kurs, men jeg får også bli med å utvikle teknologiske læringsverktøy. Det er kjempegøy for oss å ha praksisstudenter. De hjelper oss å holde oss i kontakt med faget, så de skjerper oss litt. Det er bra. Her på Vinmonopolet så er det veldig lett å finne pedagogikken. Den er litt overalt. Pedagogikk er kjempeviktig i en opplæringsenhet og i en kunnskapsbedrift som det Vinmonopolet er, hvor våre ansatte i butikkene er vår viktigste reklameplakat, så er det jo helt avgjørende at de har den kompetansen de trenger å ha, som kunden forventer at den har. Og da trenger vi å jobbe med læring, trening, opplæring. Som er særlig positivt med det å ha en praksis i et toårig masterløp, er hovedsakelig at jeg får utøvd pedagogikken min. Og jeg får brøtte ned all den teorien som jeg lærer, og brukt den i en hverdag i ulike bedrifter.